Nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Andre søndag i påsketiden. Teksten er fra Johannes evangeliet 21. kapittelet. Siden åpenbærer Jesus seg enda en gang for læresveinene. Det var ved Tiberias sjøen, og det gikk slik til. Simon Peter, Thomas, som ble kallet tvillingen, Nathanael fra Kana i Galilea, Zebedeus sønnene og to andre av læresveinene hans var sammen der. Simon Peter sier til de andre, «Jeg vil ut og fiske. Vi blir med deg, vi også», sa de. Så gikk de av stad og steg i båten, men den natta fikk de ikke noe. Da det tok til å lysne av dag, sto Jesus på stranda, men læresveinene visste ikke at det var han. Jesus sa til dem, «Har det noe å ete, barna mine?» «Nei», svarer de, «kast garnet på høyre side av båten, så skal det få», sa han. De kastet garnet, og da greide de ikke å dra det opp, så mye fisk hadde de fått. Den læresveinen som Jesus hadde kjær, sa til Peter, «Det er Herren». Da Simon Peter hørte at det var Herren, vart han kappa om seg, den hadde han teket av, og hoppet i sjøen. De andre læresveinene kom med båten og dro garnet med fisken etter seg. Det var ikke langt fra land, bare omkring 200 alner. Da de kom i land, fikk de se et bål der. Det lå fisk og brød på glørene. «Kom hit med noe av den fisken de fikk», sa Jesus til deg. Simon Peter gikk da ut i båten og dro garnet på land. Det var fullt av store fisker, 153 i alt. Men enda det var så mange, rivna ikke garnet. Jesus sa til deg, «Kom og få mat». Ingen av læresveinene våget å spørre han, «Hvem er du?» De visste at det var Herren. Da gikk Jesus fram, tok brødet og ga deg, og det samme gjorde han med fisken. Dette var tredje gangen Jesus åpenbæret seg for læresveinene, etter at han hadde stått opp fra de døde. Ja vel, så var Jesus stått opp. Hva gjør vi så? Men her hadde ikke Peter og de andre noe manuskript. Ingen formening om hvordan dette skulle vært da. Liding, død og oppstået. Men hva skulle de nå gjøre? Messias som konge og frigjever? Jo, da hadde de en manuskript. Og da hadde de allerede prøvd å finne plassen sin, og den som skulle sitte høyest oppe og nærmest Jesus, liksom når han var Messias og regjerte. Da så de for seg plassene høyt oppe ved bordet. De hadde diskutert hvem som var den største av dem. Men nå, jo, romerne var det jo likevel, i dag som for to veker siden. Og de så ut til å bli værende. Nå hadde de ikke noe manuskript. Hva gjør vi nå? Hva med oss? Hva vil hende om et år eller to? Hvordan vil hverdagen vår se ut? Vi vet ikke. Vi har ikke vært her før, vi har ikke noe manuskript på denne situasjonen når koronaviruset har råket oss. Vil vi klare å holde det nede? Hvor mange vil være syke? Hvor mange vil dø? Hvordan vil skolene være fra høsten av? Hva slags arbeidsplasser vil dere ha? Hvordan vil situasjonen være om et år? Vi har ikke manuskriptet. Vi trodde vi hadde det. Vi trodde vi hadde kontroll på verden på mange måter. Men nå plutselig så har vi det ikke lenger. Vi har ikke noe manuskript på det. Kanskje det eneste sikre vi vet, det er det at vi fremdeles vil kanskje ha det bedre enn mange andre. At vi har et helsevesen som vil være bedre. Jeg tenker på venner. Jeg tenker på Sør-Afrika, de var som misjonær. Det er for mange unger som der foreldrene døde av AIDS. De bor hos besteforeldre. Hva nå om besteforeldre dør? Hvem skal da ta vare på deg? Det er en situasjon som vi ikke har vært i. Vi har ikke manuskriptet. Læresveinene, de gikk i båten. De var usikre på hva dette hadde betydd egentlig. Hva var det egentlig neste steg som gjorde det de kunne? De tok den hverdagen som de hadde hatt for 3 år siden.
Og så er det på en måte sånn fortellinger vi har hørt før. De får ikke fisk. Jesus står ved stranda, bøyer om å kaste garnet på en side, og garnet blir fullt. Jeg kommer til land, så sitter Jesus der. Og så deler han det gaven han hadde, brød og fisk, som tidligere når han mettet 5 eller 7 000. Og så er det på en måte denne historien som vi kjenner, at det er Jesus som står der med sine gaver og gir til læresveinene, og det blir overflod. Og så er det også som at det er Jesus som må vise deg veien videre. Kommer med sine gaver og lover at han er med deg videre, og en oppgave som er etterfølging av den teksten vi las, når han sier til Jesus, nei, sier til Peter, at det er på Peter han skal bygge denne kirken. At Peter skal ta vare på læresvennene sine, at Jesus skal fø fåret, og at Jesus og at Peter skal verte denne leieren. Og at det er på denne kjærleiken til Jesus som Peter og kirken bygger sin gjerning på. Det var et manuskript som de ikke hadde, men det var på en måte denne sanne Jesus, den oppstande Jesus, de fikk møte, og som ga dem på en måte bekreftet hvem det var og hva de skulle gjøre. Hva så med oss? Hva med meg? Jeg tenker at påsken sine hendinger gir meg, uansett hvordan året der vil se ut om et år, hvordan det kan ha råket meg eller ikke, så tenker jeg at det er noe med dette her. At Jesus som møter oss med sine gode gaver, han er den samme både for et år siden, i dag og om et år. Jesus som har sett meg og gitt meg av sine gaver og tatt seg inn i sitt fellesskap, gjort meg til ett med han. Han er med meg i dag, og han er med meg også i morgen og om et års tid. Hvordan det vil se ut. Jesus møter meg som den oppstandende. Han som har vært i det mørkeste mørket og ropte ut i sin smerte når han opplevde at også til og med Gud hadde forlatt han. Så alene var han. Så om jeg også kom i den smerten, så vet jeg at der har også Jesus vært. Der har også Gud vært. Og det er ikke det siste som skjedde. Døden hadde ikke denne makten. Det var Jesus, det var hans kjærlighetsmakt som brakte han til livet. Og det er denne makten jeg også kan stole på videre. Både som jeg får leve i og ta imot av hans gode gaver. Den som har gitt meg en oppgave, som har ført meg til ulike plasser gjennom livet. Som har gitt meg mening, har gitt meg tro, har gitt meg så mye glede. Som jeg ikke kan manuskriptet for neste år. Og selv om ikke vi vet hvordan situasjonen er om et år, så er det noe vi kan Jesus møte oss om. At Jesus møter oss med sine gode gaver. Men så har jeg et inderlig ønske. At kanskje om et års tid, så er det andre ting som vi er opptatt av enn vår egen navle, vår egen velstand. At kanskje vi tar våre verdier opp til vurdering. Og på en måte ser hva vei er det Jesus ønsker å styre oss nå. Og jeg tenker det tragiske ville vært neste år. Om vi kommer til en valgkamp der bompenger er det store spørsmålet. Ære være Faderen, Sønnen og den hellige ande, som var, er og være skal, en sann Gud, fra evig og til evig. Amen. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helges, la riket ditt komme, la viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød,
tilgiv oss vår skyld, slik som vi også tilgiv våre skyldnere. Og la oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makta og ære i all evig. Amen. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred.